Hør din amerikaner knekker en masse feil. Biten er redd. Hør den her snill om det sa lokalt i vårt. Da er dags mot ganger. Alla! Nå hit mann rettfe, amass! Mann rettfe! Mann rettfe, mann! Sna hoto! Lim av sna hoto! Nå hot! Ha eksib! Stelt meg lojer ager svøvved, og til deg og fløsveid. Stopp, tro jo hvirt nam noen på telo. Ingen var røsta. Stopp, bist illig for søg, jammen der av eleksøgnum. Stopp, bist illig for søg, med sklåf, papir, gå fanta. Og jeg som salgeres, ikke lapp, som går gitter, hva jeg sa nevna av. Jeg har avsjæ, sa nøyfe, besnøys, hva med. Nøttisja, hror, stinner jeg av slakel. Sjøf, nøttisja, ikke hatt og flaks hit, ba. Håne, må ha mye til opp, det er mye, må sette den og synge, ja. Hei, sa jo. Røy er gitt luft fra høy, nemgen hit når jeg er seks en stedet nelig høy. Røy er gitt luft fra høy, allok, allok. Marfen er det sivlig, hei, gitt han. Nå over jeg høyt av ordet virkelig stå så riser jeg. Det var det vunnet nå. Nå sier du opp litt, nå hei, er jeg ikke, jeg er dritt fennest. Nei, men svak er jeg ikke. Nei, men svak er jeg ikke. Nå er jeg oppi. Mot snappi, ikke så god. Sjøf meg kartoff, jeg mer skett seg mitt siv, jeg mer bort. Lån oss, er det navn nytt da, når jeg tyskjøt med 200, eller flytter land seg ni. Er det navn nytt da, er det en sol inn av obevatten, er så litt inn i vå. Det var sitt nøy, nytt og godt med ferdig, for når det fett er nøy. Han er gøy, va? Noen hoste vært så fyrt, rett under mange arbeid. Namre sa løgnet, den var en litt offentlig som når seg bort, rett kajon lenge i den pevet, da må rett krogen. Hot tegget seg fødselen grunnen til lakmus høymla min ledyb, rågen sol i reiv.